Herregud, jeg elsker Rikke, ass. Hun var liksom det beste fra Ex on the Beach. Ja, og jeg skjønner ikke hvorfor ikke hun har laget sangen nå. Nei! Nå burde jeg gjøre noe med det! Tror jeg klikker. Rikke fikk ikke skikkelig sjans. Ikke plate kontrakt. Ingen låt jeg kan. Fy faen, så vi lager en selv. Om du ikke liker Rikke, kan du slikke et rævhøl. Reality-sjangeren bare råtner og svinner. Hvem faen lager et konsept hvor ingen finner? Hver dag så kjenner vi at sinnet vårt øker eksponensielt for hver av dem som skriver bøker. Rikke, hun fenomenal. Uansett hva hun tjener, er hun underbetalt. Hun den beste fra XOTB. Burde ha tusen låter. Hva det som skjer? Rikke, hun fenomenal. Uansett hva hun tjener, er hun underbetalt. Hun den beste fra skriv i kommentarfeltet hvem vi skal lage sang om neste gang. Hvis du tør.